Leksjon 1. Vellykkede metoder. Metoden hans var vellykkede med å øke sirkulasjonen for magasinet. Ja, det er interessant hvordan innovative teknikker kan endre rekkevidden til en publikasjon. Mange ble mye imitert av andre publikasjoner etterpå. Det viser virkningen av strategiene hans i bransjen. Nøyaktig. Det er viktig å ligge i forkant av media. Jeg lurer på hvilke spesifikke teknikker han brukte for å engasjere leserne. Jeg vil gjerne lære mer om hans tilnærming til innholdsskaping. Jeg også. Det kan gi oss innsikt for våre egne prosjekter. La oss undersøke mer om metodene hans og hvordan de utviklet seg. Leksjon 2. Arrangementsplanlegging. Jeg vil at alt skal være perfekt for arrangementet. Det er flott. Hvilke endringer har du gjort så langt? Jeg har oppdatert innredningen og omorganisert setene for bedre flyt. Disse endringene høres lovende ut. Det vil skape en mer innbydende atmosfære. Jeg håper det. Jeg vil virkelig at alle skal føle seg komfortable. Absolutt. Komfort er nøkkelen til å nyte enhver sammenkomst. Jeg har også planlagt noen morsomme aktiviteter for å holde alle underholdt. Det er en fantastisk idé. Engasjerende aktiviteter kan virkelig heve opplevelsen. Jeg er spent på å se hvordan alt henger sammen. Leksjon 3. Kjoleshopping. La oss sjekke det ut. Har de noen kjoler i favorittstilen min? Det er et flott spørsmål. Jeg håper de gjør det. Jeg vet du elsker det utseendet. Ja, jeg er alltid på utkikk etter noe unikt og stilig. Jeg vedder på at vi finner noe perfekt for deg. Jeg er spent på å se hvilke alternativer de har i vente. La oss spørre en selger om hjelp hvis vi ikke finner det vi leter etter. God idé. Det er alltid hyggelig å få anbefalinger. Absolutt. De kjenner vanligvis de beste delene som er tilgjengelige. Jeg gleder meg til å prøve noen kjoler. Leksjon 4. Rom med utsikt. Greit, jeg skal vise deg et rom med utsikt i 9. etasje. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker rom med flott utsikt. Ja, naturen der oppe er fantastisk, spesielt ved solnedgang. Jeg kan bare forestille meg hvor vakkert det må være. La oss dra opp dit og ta en titt. Jeg er spent. En fin utsikt kan virkelig forbedre oppholdet ditt. Absolutt. Det er fint å ha et avslappende sted å nyte. I tillegg er det flott å ta bilder for å huske turen. Ja. La oss fange noen fantastiske minner sammen. Leksjon 5. Gradvis intensitet. Om morgenen bør vi gradvis øke intensiteten på treningen vår. Det er et godt forslag. Det bidrar til å forhindre skader og forberede kroppen vår. Nøyaktig. Å starte sakte lar oss bygge utholdenhet effektivt. Jeg setter pris på den tilnærmingen. Det gjør treningen morsommere. Ja, det handler om å finne den rette balansen mellom utfordring og komfort. Jeg ser frem til å presse grensene våre sammen gradvis. La oss følge med på fremgangen vår for å motivere hverandre.
Flott idé. Å se forbedringer vil holde oss inspirert. Her er en vellykket og sunn treningsrutine. Leksjon 6. Utforsking på dine egne premisser. Har du noen gang tenkt på hvor fantastisk det er å utforske verden på dine egne premisser? Absolutt. Det er noe befriende med å reise selvstendig. Ja. Du kan velge reisemål og hvor lenge du vil bli. Nøyaktig. Det gir mulighet for spontane eventyr og unike opplevelser. I tillegg kan du skreddersy reisen til dine interesser uten kompromisser. Jeg elsker den fleksibiliteten. Det gjør at hver tur føles mer personlig og spesiell. Definitivt. Jeg kan ikke vente på mitt neste soloeventyr for å oppdage nye steder. Jeg også. Jeg tror det er en fin måte å lære å vokse på. La oss dele tips om å reise alene når vi kan. Leksjon 7. Attraksjoner i nærheten. Det høres interessant ut. Er det i gangavstand herfra? Ja, det er det. Det er bare en kort spasertur unna, noe som er perfekt. Stor. Jeg elsker å utforske steder i nærheten. Jeg også. Å gå lar deg se så mye mer enn å kjøre bil. Nøyaktig. I tillegg kan vi nyte naturen underveis. Ja. Jeg finner alltid små skjulte perler når jeg går. La oss lage en plan for å sjekke det ut etter lunsj. Høres bra ut. Jeg gleder meg. La oss ta oss god tid og virkelig suge inn atmosfæren. Leksjon 8. Kontraktdetaljer. Jeg la merke til at kontrakten spesifikt mangler detaljer om oppsigelsesfristen som kreves for oppsigelse. Ja, det er et avgjørende poeng som vi må avklare. Det er viktig å vite hva som forventes på begge sider. Absolutt. Tidlig kommunikasjon kan bidra til å unngå misforståelser senere. Bør vi kontakte selskapet for mer informasjon? Ja, jeg tror det vil være lurt å få alt skriftlig. La oss lage en e-post for å løse våre bekymringer. God idé. Det er bedre å være proaktiv om disse tingene. Jeg vil sikre at vi begge er beskyttet i denne avtalen. Leksjon 9. Museumsanbefalinger. Hvilket museum vil du anbefale at vi besøker mens vi er her? Vitenskapsmuseet har så mange interaktive utstillinger. Det er fantastisk. Det høres veldig gøy ut. Jeg elsker praktiske opplevelser. Ja. Du kan lære så mye mens du har det bra. Jeg er definitivt interessert i å sjekke det ut. La oss legge en plan for å reise dit denne helgen. Flott idé. Jeg kan ikke vente med å utforske alle utstillingene. Jeg også. Det vil være en perfekt måte å tilbringe dagen på. La oss se om de har noen spesielle begivenheter når vi besøker. Leksjon 10. Tropisk paradis. Det var utrolig. Strendene var fantastiske, og menneskene var så vennlige. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker steder som har en innbydende atmosfære. Ja. Lokalbefolkningen gjorde opplevelsen enda morsommere.
Jeg kan tenke meg. En vennlig stemning gjør en stor forskjell når du reiser. Naturen var fantastisk, med krystallklart vann og myk sand. Oao. Det høres ut som et perfekt reisemål. Jeg anbefaler å besøke, du ville elsket det der. Jeg vil definitivt legge den til på reiselisten min. La oss planlegge en tur sammen en gang. Leksjon 11, salgsmål. Hva synes du om salgsmålene våre for dette kvartalet? De virker oppnåelige, men vi trenger nye strategier for å treffe dem. Jeg er enig. Innovasjon kan virkelig hjelpe oss å skille oss ut. Definitivt. La oss brainstorme noen kreative ideer for å øke salget vårt. Ja. Et nytt perspektiv kan føre til spennende muligheter. Jeg tror vi også bør vurdere tilbakemeldinger fra kunder for forbedringer. Det er et godt poeng. Å forstå kundene våre er nøkkelen til suksess. La oss sette opp et møte for å diskutere strategiene våre i detalj. Høres bra ut. Jeg er ivrig etter å høre alles tanker. Leksjon 12, Mount Everest. Visste du at staten Iowa reviderte høyden på Mount Everest i 1999? Virkelig? Det visste jeg ikke. Hva var den nye målingen? De oppdaterte den fra 29.028 fot til 29.029 fot. Det er fascinerende. Det er utrolig hvordan målinger kan endre seg over tid. Ja, det viser hvor viktig nøyaktige data er i geografi. Jeg lurer på hva som førte til revisjonen. De brukte mer avansert teknologi for å måle det mer nøyaktig. Det er imponerende. Det er viktig å ha den mest nøyaktige informasjonen. Absolutt. Kunnskap om slike ikoniske landemerker er alltid i utvikling. Leksjon 13. Forbedre utholdenhet. Det er en fantastisk idé. Det vil bidra til å forbedre din generelle utholdenhet. Ja, jeg tror det er viktig for å opprettholde god helse. Konsekvent trening kan føre til betydelige forbedringer over tid. Nøyaktig. Gradvis fremgang er nøkkelen til å bygge utholdenhet. Hvilke spesifikke øvelser planlegger du å inkludere? Jeg tenker på å legge til intervalltrening til rutinen min. Det høres effektivt ut. Det er en fin måte å utfordre seg selv på. Ja, og det holder treningsøktene interessant og engasjerende. La oss støtte hverandre i treningsmålene våre. Leksjon 14. Ukentlig rutine. Jeg sikter til 3 ganger i uken for treningsøktene mine. Det er imponerende. Konsistens er veldig viktig for fremgang. Ja. Jeg opplever at å sette en vanlig timeplan hjelper meg å holde meg ansvarlig. Jeg er enig. Det er lettere å holde seg engasjert når du har en rutine. Jeg trener vanligvis i omtrent en time hver økt. Det er en solid mengde tid. Det gir mulighet for en god blanding av øvelser. Nøyaktig. Jeg prøver å inkludere både kondisjonstrening og styrketrening. Det er en flott tilnærming for generell kondisjon. La oss planlegge øktene våre sammen for å holde hverandre motiverte. Leksjon 15. Pizzakveld.
La oss kjøpe ingredienser til hjemmelaget pizza. Høres flott ut. Hvilket pålegg bør vi få? Jeg tror vi bør gå med klassisk pepperoni og noen grønnsaker. Ja, det høres deilig ut. Jeg elsker en god blanding av smaker. Vi bør også få litt fersk mozzarellaost til toppingen. Absolutt. Fersk ost gjør hele forskjellen i smak. La oss ikke glemme sausen, det er grunnlaget for en god pizza. Selvfølgelig. En fin tomatsaus vil binde alt sammen. Jeg gleder meg til pizzakvelden vår. Leksjon 16. Å verne om minner. Det er et godt forslag. Jeg trenger ikke fysiske ting for å holde på minner. Jeg er helt enig. Minner kan være så mye mer meningsfylt enn ting. Nøyaktig. Opplevelser og øyeblikk som deles føles mer verdifulle. Ja. De former hvem vi er og hvordan vi forholder oss til verden. Jeg elsker hvordan reiser skaper varige minner uten å trenge suvenirer. Absolutt. Det handler om historiene vi samler på underveis. La oss fokusere på å skape unike opplevelser i stedet for å samle ting. Det høres perfekt ut. La oss lage en liste over aktiviteter vi ønsker å nyte. Jeg gleder meg til å se hvor eventyrene våre tar oss. Leksjon 17. Verdensmesterskap. Visste du at et av de første regelmessige verdensmesterskapene var i vår sport? Virkelig? Det er fascinerende. Hvilken sport var det? Det var i roing, og en konkurrent ved navn Hanlon var en vanlig vinner. Wow, det er imponerende. Det må ha vært en ganske prestisjefylt begivenhet. Absolutt. Å vinne på det nivået krever enorm dedikasjon og dyktighet. Jeg kan bare forestille meg presset for å prestere bra i slike konkurranser. Ja, men det gir også en følelse av stolthet å representere landet ditt. Definitivt. Det er inspirerende å lære om sportens historie. La oss se om det er noen dokumentarer om de tidlige mesterskapene. Leksjon 18. Togforsinkelser. Toget kommer snart, men de sa at det vil være minst en time forsinket. Jeg føler meg skuffet. Jeg gledet meg veldig til å reise i tide. Jeg forstår. Forsinkelser kan være så frustrerende, spesielt når du er spent på å reise. Nøyaktig. Det kaster av oss planene våre for resten av dagen. Kanskje vi kan bruke denne ekstra tiden til å ta en matbit eller en drink. Det høres ut som en god idé. Det kan bidra til å gjøre ventetiden morsommere. I tillegg kan vi chatte og få mest mulig ut av tiden vår her. Ekte? Jeg vil heller bruke tiden produktivt enn å bare sitte rundt. La oss holde motet oppe og gjøre det beste ut av situasjonen. Leksjon 19. Forberedelse til utflukten. Det meste av ferien vår er avtalt nå. Det er gode nyheter. Trenger vi å ta med noe spesifikt? Jeg tror vi skal pakke med oss litt snacks til turen. God idé. Å ha snacks for hånden vil holde oss energiske. La oss heller ikke glemme svømmeutstyret vårt. Stranden kaller.
Høyre. Jeg gleder meg til å slappe av ved vannet og slikke sol. Det kommer til å bli en forfriskende pause fra rutinene våre. Definitivt. Jeg er så spent på dette eventyret sammen. La oss lage en sjekkliste for å sikre at vi ikke glemmer noe. Leksjon 20. Alkoholbevissthet. På den ene siden kan alkohol nytes med måte, men det har også sine ulemper. Ja, det er viktig å sette pris på det på en ansvarlig måte. Alkohol er et stoff som kan misbrukes, noe som fører til ulike helseproblemer. Nøyaktig. Det er viktig å være klar over de potensielle konsekvensene. Opplæring om ansvarlig drikking kan bidra til å forhindre misbruk. Jeg er helt enig. Åpne diskusjoner om det er viktig. La oss fremme sunne vaner blant venner og familie. Ja. Å oppmuntre til moderasjon kan fremme et tryggere miljø. Sammen kan vi utgjøre en forskjell i hvordan folk ser på alkohol. Leksjon 21. Overvinne utfordringer. Det var utfordrende i begynnelsen, men hvordan ble det for deg? Det var litt vanskelig i starten, men jeg lærte så mye gjennom prosessen. Det er flott å høre. Å overvinne utfordringer hjelper oss å vokse. Nøyaktig. Hver hindring lærer oss verdifulle leksjoner. Jeg beundrer din utholdenhet. Det viser ekte karakterstyrke. Takk. Jeg tror at hvert tilbakeslag er en mulighet for vekst. La oss feire fremgangen vi har gjort, uansett hvor liten. Absolutt. Å anerkjenne våre prestasjoner er viktig. Jeg er stolt av oss begge for å ha presset oss gjennom tøffe tider. Leksjon 22. Komfortable soveordninger. Jeg la merke til at du nevnte at du trenger en mer komfortabel seng. Ja, jeg har hatt problemer med å sove i det siste. Notert. Jeg vil sørge for at du bytter til et mer komfortabelt rom. Takk. En god natts søvn gjør en slik forskjell. Absolutt. Det er viktig for vår helse og velvære. Jeg setter pris på din hjelp til å gjøre denne justeringen. Selvfølgelig. La oss sørge for at du har alt du trenger for et avslappende opphold. Det høres perfekt ut. Jeg ser frem til en god natts søvn. Du fortjener det. Hvile er avgjørende, spesielt etter en lang dag. Leksjon 23. Utforske kulturell rikdom. Jeg er begeistret for den pulserende kulturen og deilig mat der. Høyre. La meg sjekke flyruten slik at de kan planlegge turen. God idé. Jeg ønsker å få mest mulig ut av tiden vår på å utforske. Ja, oppleve lokal mat er alltid et høydepunkt på mine reiser. Jeg kan ikke vente med å prøve alle de tradisjonelle rettene. Jeg også. Hvert måltid forteller en historie om kulturen. La oss lage en liste over steder vi ønsker å besøke mens vi er der. Absolutt. Jo mer vi planlegger, jo rikere vil vår erfaring være. Jeg gleder meg til å fange alle minnene vi kommer til å lage. Leksjon 24. Overvinne frykt. Jeg var spent,
men jeg var også redd da vi nærmet oss turen. Jeg forstår. Det er normalt å føle seg litt redd før du prøver noe nytt. Jeg holdt min mors hånd da vi gikk til inngangen. Det er en trøstende gest. Det hjelper å ha noen som støtter deg. Nøyaktig. Hennes oppmuntring fikk meg til å føle meg modigere. Det er flott at du hadde den støtten. Det kan utgjøre hele forskjellen. Når vi først kom på turen, smeltet all frykt bort. Det er fantastisk. Å møte frykt kan føre til slike givende opplevelser. Jeg er glad jeg tok skrittet fullt ut. Det viste seg å være så gøy. Leksjon 25. Karrierevalg. Enten du vil være fabrikkarbeider eller fisker, er det så mange alternativer. Ja. Du kan for eksempel lage klær eller bygge broer. Nøyaktig. Hver karrierevei byr på unike utfordringer og belønninger. Det er viktig å velge noe du brenner for. Avtalt. Å finne tilfredsstillelse i arbeidet kan føre til et lykkeligere liv. Dessuten er det spennende å tenke på mulighetene fremover. Ja. La oss utforske ulike karrieremuligheter sammen. Det høres flott ut. Vi kan inspirere hverandre underveis. Her er for å oppdage hva som virkelig gjør oss lykkelige i karrieren vår. Leksjon 26. Spilleregler. I denne situasjonen, hvis en spiller begår en foul, må de få en straff av dommeren. Det er et godt poeng. Dommeren håndhever spillereglene for å sikre rettferdighet. Nøyaktig. Uten straffer tar spillerne kanskje ikke reglene på alvor. Det holder spillet konkurransedyktig, oppmuntrer spillere til å spille etter reglene. Jeg setter alltid pris på når dommere er konsekvente med oppfordringene deres. Ja, konsistens er nøkkelen for å opprettholde integriteten til spillet. Og det hjelper spillere å forstå grensene de må følge. Absolutt. Klare regler gir en mer fornøyelig opplevelse for alle. La oss se en kamp sammen snart og se hvordan dommerne håndterer kampen. Leksjon 27. Førstegangsbesøk. Har du besøkt noen av dem før? Nei, det blir min første gang. Jeg er spent på å utforske. Det er kjempebra. Det er noe spesielt med å oppleve nye steder. Jeg er enig. Jeg gleder meg til å se hva de har å tilby. Har du sett opp noen spesifikke attraksjoner du vil besøke? Ja. Jeg er spesielt interessert i lokal kultur og mat. Det høres fantastisk ut. Mat er en så viktig del av enhver tur. Definitivt. Jeg vil prøve alle de lokale delikatessene. La oss lage en liste over matvarer du må prøve og steder å besøke sammen. Leksjon 28. Handbagshopping. Hei! Jeg hørte at du vil kjøpe en ny veske. Ja, jeg har sett på noen design som fanget oppmerksomheten min. Det høres spennende ut. Hvilken stil lener du deg mot? Jeg er ikke sikker ennå. Jeg vurderer både uformelle og formelle alternativer. Det er flott å ha allsidighet i en veske.
Nøyaktig. Jeg vil ha noe jeg kan bruke til forskjellige anledninger. Har du funnet noen merker du liker spesielt godt? Jeg ser på et par designere, men jeg er åpen for forslag. La oss sjekke ut noen butikker sammen og se hva vi kan finne. Leksjon 29. Forespørsel om sen utsjekking. Glimrende. Kan jeg be om sen utsjekking for oppholdet mitt? Ja, vi kan ordne det for deg frem til klokken. Det ville vært perfekt. Det gir meg ekstra tid til å slappe av. Absolutt. Det er fint å ta ting sakte på avreisedagen. Jeg setter pris på fleksibiliteten. Det forbedrer virkelig opplevelsen min. Vi prøver alltid å imøtekomme våre gjester så mye som mulig. Det er flott å høre. Det får meg til å føle meg verdsatt som kunde. Vi vil at du skal nyte oppholdet og dra med fantastiske minner. Jeg er sikker på at jeg vil. Takk for at du er så hjelpsom. Leksjon 30. Økologiske produkter. Foretrekker du økologiske råvarer når du handler dagligvarer? Ja, det er sunnere og smaker bedre enn konvensjonelle alternativer. Jeg er helt enig. Økologisk frukt og grønnsaker har så mye mer smak. Nøyaktig. Dessuten er det bedre for miljøet. Det er en viktig faktor for meg også. Det er viktig å støtte bærekraftig praksis. Absolutt. Jeg føler meg bra å vite at jeg tar sunnere valg. La oss ta en tur til Bondens marked denne helgen. Flott idé. Det vil være hyggelig å hente ferske, lokale råvarer. Jeg gleder meg til å se hva som er i sesongen. Leksjon 31. Landemerker å se. Er det noen landemerker jeg bør se etter mens jeg utforsker? Ja, du passerer et stort kjøpesenter på vei til parken. Det høres ut som et bra sted å stoppe for en pause. Definitivt. Det er et flott sted å shoppe eller ta en matbit. Er det noen historiske steder i nærheten også? Ja, det er et vakkert museum bare noen kvartaler unna. Det vil jeg gjerne sjekke ut. Museer er alltid fascinerende. Absolutt. De tilbyr et så rikt innblikk i den lokale kulturen. La oss sørge for å inkludere dem i reiseruten vår. Leksjon 32. Kaffefiltre. Vi går tom for kaffefiltre. Kan du få dem også når du skal handle? Selvfølgelig. Jeg skal sørge for å legge dem til listen. Takk. Jeg kan ikke starte dagen uten kaffen min. Jeg forstår det. Kaffe er avgjørende for en god morgen. Ja. Det setter tonen for resten av dagen. Jeg tar litt ekstra i tilfelle vi går tom igjen. Det er en smart idé. Bedre å være forberedt. Jeg noterer det så jeg ikke glemmer det. Leksjon 33. 4H-klubber i USA. Visste du at i USA er 4H-klubber ungdomsorganisasjoner som oppmuntrer til jordbruk og landbruk? Ja, jeg synes det er fascinerende hvordan de engasjerer unge mennesker i disse aktivitetene.
Det er en fin måte å lære dem om ansvar og hardt arbeid. Absolutt. Det hjelper dem også å utvikle verdifulle livsferdigheter. Jeg elsker at de fokuserer på samfunnstjeneste også. Ja. Det gir en følelse av tilhørighet og teamarbeid. Vi bør utforske mer om 4H-programmer og deres innvirkning. Flott idé. Det ville vært interessant å se hvordan de fungerer. La oss slå opp noen lokale klubber og se hva de gjør. Leksjon 34. Ekstra håndklær og puter. Faktisk, kan du også gi et ekstra håndkle og pute til en ekstra gjesten? Ja, vi kan ordne det for deg uten problemer. Takk. Det er fint å ha alt forberedt for dem. Absolutt. Vi ønsker å gjøre oppholdet ditt så komfortabelt som mulig. Jeg setter stor pris på det. Det viser stor oppmerksomhet på detaljer. Det er det vi sikter mot. Komfort er vår høyeste prioritet her. Jeg er sikker på at gjesten min også vil sette pris på de ekstra fasilitetene. De vil føle seg hjemme med de ekstra detaljene. Takk nok en gang for at du er så imøtekommende. Leksjon 35. Kvinners stemmerett. Å vinne krigen endret mange menneskers holdninger til kvinners rettigheter. Ja, folks holdninger gikk i økende grad inn for at kvinner skulle ha stemmerett. Det er imponerende hvor viktige hendelser kan endre samfunnssyn. Absolutt. Kampen for likestilling har dype røtter i historien. Jeg beundrer motet til de som kjempet for disse rettighetene. Ja. Deres besluttsomhet banet vei for fremtidige generasjoner. Det er viktig å huske og respektere deres bidrag. Definitivt. Å forstå historien vår hjelper oss å sette pris på rettighetene våre i dag. La oss fortsette å støtte like rettigheter for alle. Leksjon 36. Sommerminner. Sommeren var fantastisk, virkelig. Hvor dro du, og hvordan var opplevelsen? Jeg besøkte kysten og tilbrakte mesteparten av dagene mine med slappa på stranden og slikke sol. Det høres deilig ut. Stranden er en perfekt flukt, spesielt i de varme sommermånedene. Ja, det var deilig å slappe av og nyte lyden av bølgene. Det hjalp meg virkelig å lade opp. Jeg kan tenke meg. Prøvde du noen nye aktiviteter mens du var der? Absolutt. Jeg snorklet for første gang, og det var som å komme inn i en helt ny verden under vann. Wow, det må ha vært utrolig. Å utforske livet i havet kan være en så fascinerende opplevelse. Ja, og jeg likte også litt lokal sjømat, som var frisk og deilig. Til slutt høres det ut som om du hadde den perfekte sommerferien fylt med eventyr og avslapning.